Hei alle sammen. Da ønsker jeg god morgen fra Bodø, eller Bodøjo, som det heter på lulesamisk. Jeg heter Guri Adelsten Iversen, og jeg er oppvekst- og velferdsdirektør hos Statsforvalteren i Nordland. Vi samarbeider veldig tett med samiske fagmiljøer, fordi at vi har det nasjonale koordineringsansvaret for lulesamisk og sørsamisk fjernundervisning. Vi har naturligvis også et veldig nært samarbeid med statsforvalterne i nabofylkene våre, Troms og Finnmark og Trøndelag. Det er vi tre statsforvaltere som i lag har invitert til dette seminaret om samisk opplæring. Årsaken til at vi avholder disse informasjonswebinarene er at vi ønsker å sikre at Kommune-Norge ha god innsikt i rettighetene til de samiske elevene. Hva slags læreplaner vi har i samiske fag, fag- og timefordeling for elevene som har samisk opplæring, og vurdering for samisk samiske elevene våre. I 2019 så publiserte Riksrevisjonen en rapport etter en undersøkelse de hadde om samiske elever sine rettigheter til opplæring i samisk og på samisk, altså med samisk som undervisningsspråk. Riksrevisjonen de konkluderte i sin rapport med at det var behov for mer informasjon om samisk opplæring, og dette webinaret er også en respons på forslagene til de tiltakene som Riksrevisjonen nevnte. Allerede i 1998 fikk vi en individuell rett til opplæring i samisk i Norge. Og dette ga kommunene nye oppgaver, for tidligere var det jo som kjent egne internatskoler som tok seg av samisk opplæringen. Det vi ser er at samisk opplæringen i Norge har hatt en god utvikling siden retten til samisk opplæring ble vedtatt av Stortinget. Og i stadig større deler av landet har elever samisk opplæring. Aldri har så mange kommuner hatt elever med samisk opplæring som nå, og det meste tyder på at denne trenden den vil fortsette. I grunnskolen så har vi 2546 elever som får samisk opplæring, og det er fordelt på de tre språkene nordsamisk, lulesamisk og sørsamisk. Som dere ser av diagrammet har samisk i grunnskolen økt i løpet av de siste 10 årene. Vi ser at trenden er slik også i barnehagen, der stadig flere ønsker et samisk språktilbud. I videregående opplæring har den relativt nye læreplanen Samisk 4 ført til at nye grupper nå får begynneopplæring i samisk også i videregående opplæring. Og i høyere utdanning er det også flere som ønsker å studere samisk, og det gjør at totalt i opplæringsløpet har vi en bedre situasjon nå enn noen gang. Aldri har flere lært samisk, og det gjøres på flere og flere steder. Dere som jobber i kommunene, dere vet utmerket godt at dette her også medfører noen utfordringer. Når man får flere samiske elever, så trenger man også flere samisklærere, og de er ikke lett å få tak i. Det tas nå betydelige grep for å rekruttere flere samisklærere til skoleverket, og vi ser også på ulike måter å få dette til på. Hovedgruppa vil selvsagt være de som tar en lærerutdanning og tilegner seg undervisningskompetanse i samisk. Det er samtidig en klar oppfordring til kommunene om å se seg om, blant personalet sitt, om det kanskje finnes lærere som allerede har et passivt eller aktivt samisk språk, og som kan ta videreutdanning for å få undervisningskompetanse i faget. Også lærere som ikke har et samisk språk i bunn, kan ta begynnerkurs i samisk, og deretter få studiepoeng i språket for å kunne begynne å undervise i samisk. Man må ikke være same for å undervise i samisk. Vi har flere gode eksempler på at lærere som har vist interesse for samisk språk og lært seg språket har blitt veldig gode og stabile lærere i mange år.
Det vil i løpet av webinaret informeres om studiehjemmelordninger, men innledningsvis kan jeg nevne at statsforvalteren disponerer midler for å finansiere videreutdanningen av samisklærere. Og her snakker jeg ikke om kompetanse for kvalitetsordninger, men en enda bedre ordning økonomisk sett, der vi dekker lønna til videreutdanning i samisk i inntil ett år. Vi minner også om at samisklærere kan undervise i mer enn samisk. Vi ser fortsatt for mange utlysninger fra enkelte kommuner på lærerstillinger i samisk i en stillingsbrøk som ingen kan leve av. Husk at om du har lærerutdanning, kan du også undervise i andre fag. Og vår erfaring når vi har undersøkt det her er at samisklærere som inkluderes mer i lærerkollegiet ved skolen og underviser også i andre fag, de blir stabile lærere, mens de som sitter alene som samisklærere ofte ser seg om etter andre arbeidsplasser. I vår risikovurdering rundt samiskopplæring trekker vi inn flere faktorer, men noen som gir en veldig god pekepinn på hva slags omfang vi kan forvente rundt samiskopplæring i ulike områder, er å se på de samiske flyttestrømmene og endringene i Sametingets valgmanntall. Valgmanntallet har hatt en klar økning hele veien. Det vil også trolig bety flere samiske elever, for det er gjerne de som står i valgmanntallet som ønsker at ungene deres skal ha samisk opplæring. Vi ser også en klar tendens til at flere i valgmanntallet bor i byer. Tromsø er blitt den største samekommunen, om man bruker valgmanntallet som parameter. Men også andre byer i Nord- og Sør-Norge har en betydelig økning i valgmanntallet. Her må man anta at elevtallet for samisk vil øke betydelig. Da blir fjernundervisning spesielt viktig som metode for å sikre at samiske elever sine rettigheter blir oppfylt. Statsforvalteren har igangsatt en rekke tiltak for å sikre at samiske fjernundervisningslærere har høy kompetanse i fjernundervisningsdidaktikk, slik at denne opplæringsformen holder høy kvalitet. For sørsamisk er det nå hele 85% av elevmassen i grunnskolen fjernundervisningselever. For lulesamisk er andelen 40% og noe lavere for nordsamisk. Men prognosene våre tilsier at fjernundervisningsandelen bare kommer til å øke, og da er det viktig at vi lykkes med fjernundervisningen. For de har, som alle andre elever, samme læreplan og samme kompetansemål som skal nås. Vi har en klar formening om at fjernundervisningen holder gjennomgående høy kvalitet etter kompetansetiltakene som er iverksatt. Og da gjenstår det bare for meg å ønske dere hjertelig til lykke med webinaret. Og så minner vi om at det vil bli gjort opptak i dag, slik at dere også kan se det her webinaret når dere har behov i ettertid. Så takk for meg. Nei, men da skal vi bare bevege oss videre i programmet, og da er det jeg som er først ut. Og skal snakke om retten til samisk opplæring. Så kan vi se. Ja. Yes. Jeg skal da snakke om retten til samisk opplæring etter opplæringsloven kapittel 6. Jeg heter Markus Etseborge, det sa jeg kanskje ikke sa, og jeg jobber som jurist hos statsforvalteren i Nordland. Jeg jobber blant annet med samisk opplæring. Og så husk, har dere spørsmål, skriv det i chatten eller på Q&A, så tar vi det, tar det til slutt, og så ser over de spørsmålene som er kommet. Og det vi ikke rekker å svare ut, skal vi se om vi kan svare ut etter vi er ferdige.
Ja, i dette foredraget mitt så skal vi først se på noen definisjoner og inngangsvilkår i loven for å få rett til opplæring i og på samisk. Og så skal vi se på de konkrete rettighetene til elevene etter hvert, alt etter hvor de bor i landet. Nå er jo dette et nettseminar for skoleeiere utenfor de samiske kjerneområdene, sånn at det er jo den biten som er mest relevant for dere. Men blir uansett å si noe om rettighetene til de som også bor i de samiske forvaltningsområdene. Målsettinga her er jo det at liksom, sånn som Guri var litt inne på med altså den rapporten til Riksrevisjonen, at det er ikke alle som er klar over hvilke rettigheter de har, og det er ikke alle kommuner som er klar over hvilke plikter de har overfor samiske elever. Målsettingen er jo at dere skal få en oversikt over de pliktene dere har for elever med rett til opplæring i eller på samisk. Ja, da skal vi først ta disse definisjonene i loven og de her inngangsvilkårene for å få rett til opplæring i samisk, i hvert fall i mange tilfeller. Det første det er definisjon på same, som følger opplæringsloven paragraf 6-1. Og da er en same det er en person som kan skrives inn i Sametingets valgmanntall, og barn av de som kan skrives inn. Det er ikke et krav og at man faktisk er innført i valgmanntallet, men er man innført, så kan man jo skrives inn, men det er ikke et krav at du må stå der. Det her er kanskje det viktigste vilkåret i opplæringsloven for samisk opplæring, for den gir deg en del rettigheter. Så det er ganske avgjørende for enkelte av de. For å stå i valgmanntallet, så kan man se på det som altså du har ett subjektivt vilkår, og så har du ett av tre alternative objektive vilkår. Så det første det er det her at man må oppfatte seg sjøl som same. Og det går jo på liksom den subjektive opplevelsen av hvordan man sjøl føler seg. Og så er det tre alternative objektive vilkår. At man sjøl har samisk som hjemmespråk, at man har eller har hatt forelder, besteforelder eller oldeforelder med samisk som hjemmespråk, eller at man er barn av en person som står eller har stått i Sametingets valgmanntall. Så det kan være ganske langt bak i familien da, før man fortsatt har rett til opplæring i samisk, altså at man anses som same. Både biologiske og adopterte barn regnes som barn i opplæringslovens forstand og i sameloven. Og med det her hjemmespråket så snakker man om det språket som ble benytta hjemme under oppveksten. Det må ikke være det eneste språket som har blitt benytta. Det kan være tospråklig hjem, men det må i hvert fall være Det kan ikke ha vært en helt sånn marginal karakter, det samiske. Så er det definisjon på samisk. Hva mener man med samisk i opplæringsloven? Jo, det er nordsamisk, sørsamisk eller lulesamisk. Disse tre er de likestilte språk i lovverket, og elevene og foresatte da kan velge hvilket språk de skal ha ønske opplæring i. Og det er jo utgangspunktet, så er det jo, har man rett til opplæring i og med at det står 'eller', så har man da rett til opplæring i én av de tre samiske språkene. Samisk distrikt, det er et begrep som brukes i loven, og da mener man det. I de aller, aller fleste tilfeller så er det samiske forvaltningsområdet etter paragraf 3 i sameloven. Man har en adgang til å også
utvide det her samiske distrikt, men det så vidt jeg vet har ikke det skjedd før på en måte at man kaller noe et samisk distrikt uten at det også i det her, den forskriften. Det skal ikke vi bruke masse tid på nå, men det det i hvert fall det her samiske forvaltningsområdet. Den forskriften ble oppdatert 1. juli 2020, så de som en del av forvaltningsområdet, de har jo gjerne kontroll på det selv. Her nå i hvert fall oversikten over de kommunene som med i forvaltningsområdet. Det jo mest kommuner i Troms og Finnmark, og noen i Nordland og noen i Trøndelag. Men så det de tre nordligste fylkene. Så resten av Norge jo ikke da med i forvaltningsområdet. Okay, da når vi har sett litt nu på de her vilkårene og definisjonene og sånt, så skal vi gå mer inn konkret på rettighetene til elevene, og da altså pliktene til kommunen og skoleeierne. Etter opplæringsloven paragraf 6-2 og 6-3. I grunnskolen så har det opplæringsloven paragraf 6-2, så har samer i grunnskolealder rette opplæring i samisk, uansett hvor de bor i Norge. Så det jo da, hvis man da kan stå i Sametingets valgmanntale, eller da barn av noen som står eller har stått, eller kan stå i valgmanntale, da har man rette opplæring i samisk, uansett hvor man bor i Norge. Det er jo kanskje den her som er mest relevant for dere skoleeiere utenfor forvaltningsområdet. Disse elevene har i utgangspunktet ingen rette opplæring på samisk. Det er et skille i regelverket på, så har du rette opplæring i samisk, så får du på en måte språkopplæring i samisk, men hvis du har rette opplæring på samisk, så får du opplæring i de andre fagene på samisk. Så det er et viktig skille å ha med seg her. Og når man ser på hva elevene har rett på, når man skal lese lovteksten og på en måte tolke og forstå hva elevene har krav på. I de her samiske distriktene, som sagt ikke like relevant for dere, men der har alle elever som i grunnskolealder rett til opplæring både i og på samisk, uavhengig av om man anses som same eller ikke i opplæringsloven. Også i disse kommunene kan også i disse områdene fastsette i forskrift at alle elever skal ha opplæring i samisk. Ja, og så er det utenfor samiske distrikt, så har du også en sånn, som dere må være klar over, en sånn grupperettighet, som jeg bruker å kalle det. Som, altså hvis 10 elever ønsker det, så har denne her gruppa rett på opplæring, både i og på samisk. Og denne retten, den gjelder så lenge det er 6 elever igjen i gruppa. Og, og her knyttes det ikke noe krav til å være samisk, så det kan være 10 elever uten samisk opphav som går sammen og ønsker opplæring både i og på, eller kun i samisk. Og da har de rett på det. Men så er det viktig å huske på, for det er noe som vi har sett i noen klagesaker hos oss, at det er på en måte aldri en minste grense for opplæring i samisk, så lenge elevene er samer. Sånn at den må ikke, på en måte, man må liksom alltid ha med seg at samiske elever har rett på opplæring i samisk, uansett hvor de bor i landet, uavhengig av denne grensa på 10 som gjør at du plutselig får rett på opplæring på samisk. Så det er fort gjort å gå litt i ball der, hvis man leser den isolert sett. Ja, da har vi på en måte vært igjennom de her tingene, sånn, de viktigste rettighetene i grunnskolen. Da. Nå skal vi gå videre på litt mer sånn,
Litt mer praktiske ting, men også som er andre rettigheter i opplæringsloven. Hvor skal opplæringen skje? Dette er også det er regulert i opplæringsloven i 6-2 tredje ledd, at når det gjelder opplæring på samisk, så kan kommunen har en adgang, hvis de ønsker det, til å legge opplæring på samisk til en eller flere skoler i kommunen. Husk at dette er kun den opplæringen som er på samisk. Og i utgangspunktet da, så skal den opplæringen som er i samisk foregå på denne skolen. Det er jo kun et utgangspunkt. Dette med opplæring, at opplæringen i samisk skal foregå på denne skolen. For der har man en adgang til å tilby sånne alternative opplæringsformer i samisk. Og det er jo typisk fjernundervisning. Og det er jo, vi vet jo at lærere i samisk, det er ikke alltid mulig å få tak i kvalifisert undervisningspersonell. Og da kan kommunen tilby opplæring i samisk som på en alternativ måte. Da. Og da er det nevnt i forskriften til opplæringsloven, paragraf 7-1, at dette, sånne eksempler på dette kan være fjernundervisning, intensivundervisning eller særlig leirskoleopphold. Det aller vanligste det er jo fjernundervisning. Men der er det jo også sånn at der kan man også, hvis du har rett på altså hvis du har rett til opplæring i samisk, og dette i utgangspunktet skal på en måte foregå på nærskolen din, så kan en form for alternativ opplæring være at du får det på en annen skole også. Sånn at man har på en måte en adgang til å tilby opplæring i samisk på en skole i kommunen, men da må det være fordi at man ikke måtte få tak i egnet undervisningspersonell. Så det gjøres jo i noen kommuner da, som et alternativ til da fjernundervisning. Ja, og så før jeg går videre, så er det for elever i grunnskolen, så er det viktig at det er presisert i forskriften at disse alternative opplæringsformene, de skal utarbeides i samråd med foreldrene, sånn at det er en liksom utvidet måte, krav til foreldremedvirkning. Og det handler jo litt om at man ikke skal sende elever på språksamlinger og forskjellige uten at de foreldrene er klare over det. Og at de skal kunne ha sitt å si da, om det opplegget som skal gjøres. Ja, fra og med 8. årstrinn så avgjør elevene selv om de vil ha opplæring i og på samisk i grunnskolen. Sånn at det her er jo en sånn, så det er jo fra og med 8. årstrinn så er det ikke lenger de foresatte som bestemt, da er det eleven selv. Da kan eleven velge både å slutte med opplæring hvis de ikke vil ha det lenger, og de kan også velge å begynne på nytt, altså begynne hvis de ikke hadde fra før. Jeg skal da si litt et lysbild her om samisk i videregående. Det er ikke så, for det vi har snakket om nå har vært samisk i grunnskolen, som er det som er mest inngående regulert. Men det eneste reguleringen du har av samisk i videregående, det er egentlig det her med altså at samer som går i videregående opplæring, de har rett til opplæring i samisk. Så det er den reguleringen vi har. Så da er det jo, som dere husker det her med de som kan enten selv stå i valgmanntallet eller har foresatte som kan stå der de har rett til opplæring i samisk i videregående opplæring. Det er jo uavhengig av hvor du bor i landet. Ja, da var jeg ferdig med på en måte den delen av presentasjonen min der jeg går inn på de rettighetene som det følger av loven. Og så skal jeg ha en liten bit på slutten her nå, der jeg ser litt på
Det jeg kaller ofte stilte spørsmål, altså en ting som vi ser at vi ofte får spørsmål om fra kommuner både i og utenfor forvaltningsområdet og foresatte. Og så skal jeg helt avslutningsvis si bitte litt om den nye opplæringsloven, men ikke så veldig mye. Det første det er at opplæring, altså samisk opplæring, også opplæring i og på samisk, det er en veldig tydelig rettighet i opplæringsloven. Så avgjørelsen om en elev skal ha opplæring eller ikke får opplæring, det er en avgjørelse som skal treffes i form av et enkeltvedtak med alle de på å si, kravene som stilles. Det som jeg ikke skal gå inn på nå, da, men at det er jo skriftlighet, for eksempel, og alle, ja, masse krav i forvaltningsloven til enkeltvedtak. Det er jo også avklart i samråd med utdanningsdirektoratet. For det har vært litt sånn misforståelse om dette før, da. Men det, så har man en elev som man skal tilby opplæring i samisk, så skal det fattes et skriftlig enkeltvedtak om det. Og det gjelder også hvis man som skoleeier eller kommune mener at en elev ikke oppfyller vilkårene for å få opplæring i samisk, så skal det avslås skriftlig. Dette med samisk i privatskoler med rett til statstilskudd, det som før heter friskole, som har byttet navn nå. I utgangspunktet så har man ikke rett til hverken opplæring i eller på samisk rett i privatskoleloven. Men det her er noe som skolen kan velge å tilby, og det er også tillatt med fjernundervisning i samisk i privatskolen i samme utsetning som i det offentlige. Og så har utdanningsdirektoratet avklart at man ikke trenger å støke om en godkjenning for å tilby opplæring i samisk. Altså at man og ikke få godkjent en egen læreplan eller noe sånt, sånn som det var før. Ja, og så det her spørsmålet om å endre læreplan underveis. Altså, vi skal jo gå inn på de her læreplanene senere, i de forskjellige læreplanene, men det er jo utgangspunktet ingenting i veien med at man endrer læreplan underveis. Man har jo samisk som andre språk på de her forskjellige nivåene 2, 3 og 4, sånn at selv om en elev i utgangspunktet skulle ha falt en læreplan på et høyere eller lavere nivå, så er det jo ingenting i veien, for at hvis læreren mener at det er det som er faglig forsvarlig, så kan eleven settes ned på et annet nivå og en annen læreplan. Når det kommer til det med valg av læreplan, for du har læreplan samisk som første språk, og så har du samisk som andre språk på de forskjellige nivåene. Og det her er jo Sametinget har jo fastsatt noen liksom veiledninger, noen kriterier og beskrivelser av disse læreplanene. Og da er det jo sagt fra Sametinget som sier at den samisk som førstespråk, det er ment for elever som har samisk som hjemmespråk og snakker samisk når de begynner på skolen. Og det har det vært, for det har vi fått spørsmål om før, og på en måte hvordan språkferdigheter må man ha for å følge samisk som førstespråk, hva er man forventer å få det, og at skolen bare må stille med de ressursene som trengs for at eleven skal kunne følge det språket, men da er det en begrensning der på den læreplanen, om hvem som kan tilbys den og ikke. Ja, og så er det disse språksamlingene. Har elevene krav på språksamlinger? Og det som følger av den forskriften til opplæringsloven, paragraf 7.1, som jeg var innom i stad, det er det at man har rett til opplæring. Altså, har man rett til opplæring samisk, har man rett til en alternativ form for opplæring. Og lovgiver og de som har laget forskriften, da, departementet, har på en måte ikke valgt å gå inn og si at du har ikke rett på språksamlinger, du har rett til alternativ
en alternativ form for opplæring. Og det her handler jo litt om at sånn, vi har ikke sånn tradisjon i Norge for at man fra enten lovgiver eller fra departementshold går veldig detaljert inn og sier på en måte hvordan det pedagogiske opplegget skal være i et klasserom. Og man derfor har et faglig skjønn hos den enkelte lærer og skoleeier og rektor, ikke sant? Og der, så derfor har ikke kommunen plikt til å sende elevene opp på språksamling nødvendigvis hvis de mener at det er liksom faglig forsvarlig og eleven på en måte kan oppfylle kompetansemålene i læreplanen ved hjelp av kun fjernundervisning. Men det betyr jo ikke det at nødvendigvis at man ikke skal sende noen elever på språksamlinger, fordi noen elever vil kunne ha behov for språksamlinger for å oppnå kompetansemålene i fag. Og så er det siste her, så jeg skal gå inn for landing nå, men det er flere samiske språk, jeg var litt inne på det i stad, men det er jo rett til opplæring gjelder utgangspunktet ett av de tre samiske språkene, og ikke flere av disse. Her ser dere en liten, bare sånn status da, for den nye opplæringsloven. Jeg har valgt å ikke gå så detaljert inn på det nå, for at det er fortsatt en stund til den nye opplæringsloven trer i kraft. Så det blir fra neste skoleår, i skolestart i 2024, sannsynligvis. Så da kommer vi tilbake til. Da var jeg ferdig. Så da skal jeg gi ordet videre til min kollega Marit Helene Pedersen fra Statsforvalteren i Troms og Finnmark. Hei alle sammen, jeg heter altså Marit Helene Pedersen og er seniorrådgiver hos Statsforvalteren i Troms og Finnmark, og vi har kontorsted i Vadsø. Jeg jobber blant annet med samisk og har jobbet med statstilskudd til samisk språkopplæring, men her har vi, som vi skal gå igjennom nå, ganske store endringer. Fortsatt så jobber vi her fra vårt kontor med koordinering av fjernundervisning i nordsamisk, og det gjelder nordsamisk i hele landet og i kommunene utenfor det samiske fjernområdet. Hele den statlige tilskuddsordningen for samisk språkopplæring ble lagt om fra 1.1.2023. Og fremover så skal midlene beregnes og utbetales av UDIR og ikke av statsforvalterne i fylkene. Det blir nå en felles tilskuddsordning for kommuner og fylkeskommuner innenfor og utenfor forvaltningsområdet for samisk språk. Den totale bevilgningen til samisk språkopplæring øker sterkt, og timesatsen for hver årstime til grupper av elever blir hevet betydelig fra i år. Det vil nå bli utbetalt 1150 kroner per årstime i grunnskolen og 1400 kroner per årstime i videregående skole. Alle kommuner og private skoleeiere får nå samme tilskuddssats per undervist årstime i samisk språkopplæring i alle de tre samiske språkene. Det har vært et ønske fra Utdanningsdirektoratet å få det til å bli likt og få det til å bli enklere. Og det vil det også bli for dere alle. Jeg skal bare si det at det har vært konsultasjoner mellom Sametinget og departementet om denne omleggingen i tilskuddsforvaltningen, så det er enighet om det fra de samiske politiske miljøene. Det ble altså vedtatt i budsjettbehandlingen for 2023 i Stortinget. Formålet med statstilskuddet er fortsatt å bidra til finansiering av opplæring i samisk språk. Beregningen av statstilskuddet for samisk språkopplæring er nå lik, som jeg har sagt, og det gjelder det samme for alle. Opplæringen i alle fag på samisk som opplæringsspråk, sånn som Markus har vært inne om, skjer i de samiske forvaltningskommunene. Det vil ikke lenger bli omfattet av den nye tilskuddsordningen. Her er det en del uavklarte ting fortsatt som UDIR vil komme tilbake til når regelverket er helt ferdigstilt.
Hvis kommuner kommer dårligere ut enn tidligere med den nye beregningsmåten, så vil de bli tildelt et grunntilskudd for å kompensere for denne endringen. Og departementet har enda ikke avklart hvor lenge dette grunntilskuddet skal gis som en kompensasjon, altså om det skal være en overgangsordning eller om det skal være et permanent tilbud. Den nye beregningen vil skje automatisk på grunnlag av det som dere som skoleeiere har meldt inn i GSI. Der melder dere inn antall elever i 1.-4. trinn, 5.-7. trinn og 8.-9. trinn som får opplæring i samisk språk. Det skal spesifiseres hvilke av de tre samiske språkene det er. Er det nordsamisk, er det lulesamisk eller er det sørsamisk? Læreplanene og fag- og timefordelingsplanen som er en forskrift da, tilsier hvilket årstimetall eleven skal ha med samisk som førstespråk, samisk 2 og samisk 3 eller 4 i videregående skole. Da. For eksempel så vil en gruppe på inntil 10 elever på 1.-4. trinn med samisk 2, altså andre språksopplæring i samisk, få et tilskudd på 87 årstimer. Det blir veldig viktig fremover at dere som skoleeiere fører GSI svært nøyaktig for å få riktig statstilskudd for årstimer brukt til opplæring i samisk språk. Dette er det eneste stedet det nå kommer til å bli registrert. Hvilke elever, i hvilke grupper, på hvilke trinn som får opplæringen sin i de tre ulike samiske språkene, eller ett av de tre. Vi har tidligere, fram til årsskiftet, saksbehandlet det her fra statsforvalteren i Troms og Finnmark for hele landet. Det vil ikke bli gjort lenger, så det er ingen som vil følge opp den økonomiske delen på den samme måten. Utdanningsdirektoratet har lagt opp til at det skal være en mer automatisert ordning for å forenkle opplegget. Og sånn, det vil selvfølgelig være mennesker og folk i tilskuddsavdelingen hos utdanningsdirektoratet som dere kan kontakte, men det er meningen at det skal bli en enklere måte å gjøre det her på. Det er altså 10 elever som er tilskuddsgrupper, inntil 10 elever i hver gruppe som får undervisning. Og tilskuddet blir beregnet etter den enkelte skole og skoleeier hva dere melder inn. Og det skal meldes inn i fanen som heter F-målform under punkt 14, og det skal gjøres i oktober hvert år. Og det er viktig at dere merker dere at det gjelder både stedlig undervisning på egen skole, der dere har muligheten for det og har egen lærer, og for fjernundervisning som dere som skoleeiere kjøper fra en annen tilbyder. Alle skoleeiere som kjøper fjernundervisning må huske å føre samisk språkopplæring i GSI. Hvis ikke, så vil dere da ikke få det statstilskuddet som dere er berettiget. Ja, hva betyr det her for dere? Det betyr at dere ikke lenger skal sende elektroniske skjema for hverken prognoser eller søknader til statsforvalteren, sånn som dere har gjort. Dere skal kun føre GSI riktig under fane F, sånn som jeg har vært inne på. Tilskuddet vil bli utbetalt i desember og i juni som tidligere, basert på den føringen dere har gjort i GSI. For vårhalvåret 2023 som vi er inne i, så vil statstilskuddet bli automatisk beregnet fra UDIR utifra det dere meldte inn i GSI i oktober 2022. Og som dere kjenner til, så er det den muligheten til å endre tallene i GSI stengt for lenge siden, og det er altså Utdanningsdirektoratet som har ansvaret for den delen. Da. Hvis dere har spørsmål om det her, så må dere stille det til Utdanningsdirektoratet fremover. Vi har egentlig hos statsforvalteren i Troms og Finnmark og i de andre embetene ikke mer informasjon akkurat i dag enn det som kommer frem om den nye tilskuddsordningen her i våres presentasjon. Men så snart Utdanningsdirektoratet er helt ferdig med de nye retningslinjene, så vil både vi og dem legge det ut som informasjon på nettsiden vår under tema samisk. Allerede nå har Utdanningsdirektoratet lagt ut det som er klart på sine nettsider inntil nå.
Det betyr at det årshjul og de rutinene for dere som skoleeiere som vi har snakket om tidligere, den blir mye enklere. Dere skal selvfølgelig tidlig på året og kanskje enda før 1. mars informere alle foresatte og elever via rektor om retten til samisk opplæring. Denne informasjonen bør ligge lett tilgjengelig på kommunens nettside og gis spesifikt til familier med skolestartere og nye elever før 1. mars hvert år. Og selvfølgelig i tillegg til familier med elever som flytter til kommunen, de skal også ha informasjon om retten til samisk opplæring etter opplæringsloven. Det er lurt å gjøre det her som en egen avkryssingsmulighet når dere melder inn eller etterspør innmelding av nye elever som skal starte på skolen deres. Vi vil gjerne understreke fra statsforvalterens side at skoleeier er ansvarlig for at samisk opplæring av timeplanlegget som en del av den ordinære timeplanleggingen. Det betyr at tidspunkt på dagen og i uka må vurderes i forhold til elevens alder og modning, slik at samisk opplæringen blir optimal. Dette tenker vi spesielt på fjernundervisningsdelen av det. Vi understreker dette fordi at vi erfaringsmessig har sett at samisk timer, spesielt når det gjelder fjernundervisning, legges før og etter skoleslutt, også for de yngre elevene, slik at det blir spesielt krevende for dem. Vi skal også bare understreke at det er skoleeier og elevens hjemkommune som har ansvaret for at samisk opplæringen kommer i gang ved skolestart, slik at elevene får riktig årstimetall gjennom skoleåret. Det er derfor vi arbeider for at alt skal være klart i god tid for skolestart, også for de elevene som får fjernundervisning. Vi skal si bittelitt om rammeverket for fjernundervisning. Det er et oppdrag vi nevnte innledningsvis. Vi skal ivareta koordineringsansvaret for nordsamisk fjernundervisning og samarbeide om gjennomføring av tiltak i rammeverket for samisk fjernundervisning. Det rammeverket finner dere på statsforvalteren i Troms og Finnmark sine sider, og også på de andre sidene til andre embeter. Rammeverket er et redskap for oss hos statsforvalterne for å øke kvaliteten og likeverdigheten i tilbudene og gi den informasjon til skoleeiere, foresatte og elever som skal være. Og da er det sånn som også Markus har vært innom, at målet er at fjernundervisningen skal holde samme høye kvalitet og kunne sidestilles med stedlig undervisning. Men på nytt, skoleeier har det juridiske ansvaret for opplæringen, for læreplanmålene og for rutinene for vurdering. Det skal vi også komme tilbake til. Krav til hjemmeskolen. Dere skal ha et utvidet skole-hjem-samarbeid som er forskriftsfestet når det er fjernundervisning. Dere skal finne en god opplæringsarena i form av gode tilpasset rom og godt teknisk utstyr. Og dere skal timeplanlegge godt, og dere skal ha et samarbeid med familien om hospitering og språkopphold. Det er også, stilles også krav til fjernundervisningslærerne. De skal ha pedagogisk kompetanse. De skal ha kompetanse i samme språk som i andre fag. 30 studiepoeng i barneskole og 60 studiepoeng i ungdomsskole. De skal ha opplæring i fjernundervisningsdidaktikk, og de skal ha digital kompetanse for å kunne gi en god opplæring. Jeg vil si bittelitt til slutt om vår koordinering av fjernundervisning. Det er altså den informasjon om opplæringsretten vi gir til skoleeiere og foreldre i hele landet. Vi skal ha et kurs for foresatte i morgen som ligner litt på det her, men som er tilpasset den målgruppa. Vi skal tilby informasjon via nettsider, veiledning, på telefon og egne seminarer. Da. Vi har kontakt med tilbyderkontorene i kommunene i forvaltningsområdet for samisk språk og elevene sine hjemkommuner om kvaliteten i fjernundervisningen. Vi får ofte telefoner fra skoleeiere, dere som skoleeiere, og fra familier til elever, foresatte til elever, om hvordan organiseringen skal være og bør være, og vi får også klager inn til embetene om fjernundervisningsgjennomføringen. Vi har ca. 60 fjernundervisningslærere her i nordsamisk som gir opplæring til hele landet fra språkforvaltningskommunene i Troms og Finnmark. Og som vi har vært inne på tidligere, det er svært nesten sprengt i forhold til kapasiteten på det området her. Og dere må være tidlig ute og gjøre avtaler med de kommunene dere enten har hatt
avtale med, eller tenker å få avtale med for neste skoleår, for å kunne få gitt den lovfestet opplæringen. Vi gjør også en kompetansekartlegging av fjernundervisningslærerne jevnlig. Vi har akkurat fått en ny rapport fra Samisk Høyskole som har gjort det her for oss. Og vi samarbeider med Samisk Høyskole om etterutdanningskurs og fagdager for denne gruppa av lærere hvert år. Og vi samarbeider med Sametinget spesielt om læremidler og utvikling av læremidler. Men det er altså Sametinget som har det ansvaret spesifikt, som de setter ut til forlag i Norge. Hvis det er spørsmål om den koordineringen her, så kan, kan dere ta det i chatten. Og da sier jeg bare takk for meg, og da er det Kevin Johansen, som er seniorrådgiver i Nordland, som skal fortsette. Ja, takk Marit Helene. Jeg heter som sagt Kevin Johansen, og jeg er seniorrådgiver for samiske opplæringssaker hos Statsforvalteren i Nordland. Jeg skal snakke om samiske læreplaner, og så skal jeg komme litt inn på fag- og timefordeling etterpå, for det i våres veiledning og for kommuner som har samiske elever, så er det som regel blir veldig mye spørsmål om, og der det er en del usikkerhet. Hvis vi først går inn på de læreplanene som de aller fleste samiske elevene har. Markus har nevnt litt om første språk og andre språk, men det er i hvert fall samisk som første språk. Og så er det flere læreplaner i samisk som andre språk, og her kan det av og til bli litt forvirring. Vi har altså samisk som andre språk, samisk 2, samisk som andre språk, samisk 3. Det er den læreplanen som før kunnskapsløftet heter samisk språk og kultur, men etter LK06 og det fortsetter med LK20, så er det blitt en språkplan, en kompetansegivende læreplan, og det er forskjell fra den gamle samisk språk og kultur. Og så fikk vi for noen få år siden en ny læreplan på videregående nivå, og det var veldig viktig at man fikk den. Det er samisk som andre språk, samisk 4. For det man ser er det at også flere og flere nå begynner med samisk opplæring i videregående og har ikke hatt det i grunnskolen tidligere, og er rett og slett har begynneropplæring på videregående nivå i samisk, og derfor måtte man ha en egen læreplan til det. Og vi ser etter at den læreplanen ble innført, så er det også stadig flere som velger samisk opplæring i videregående uten å ha det i grunnskolen. Når det gjelder samisk som første språk, så er det for så vidt alle samiske læreplaner, det er en såkalt gjennomgående læreplan, og defineres som et fellesfag i videregående opplæring. Kompetansemålene du skal oppnå i læreplanen, de er definert etter andre trinn i grunnskolen, fjerde trinn, sjuende trinn og tiende trinn, alle dem som sagt da i grunnskolen. Og så er det også etter VG1, VG2 og VG3 i studiespesialisering på videregående opplæring. For yrkesfag så er det etter påbygging. Bare for å minne om det, og det her vet selvfølgelig alle, så er jo læreplanen, de samiske læreplanene, sånn som de andre læreplanene i LK06, er faset ut. De siste var faset ut sist vår, og man følger nå læreplanen LK20, LK20S da for samisk. Markus var litt inne på det allerede med hvem som kan følge de forskjellige læreplanene, og det er jo noen som kanskje ønsker at ungene skal ha opplæring i samisk som første språk, og så er det noen som ønsker helst andre språk, men er usikker på om det skal ha samisk 2 eller samisk 3, så det kommer et spørsmål i chatten her, det skal besvares snart. Men det som Sametinget, de som fastsetter de samiske læreplanene, og de slår egentlig fast at samisk som første språk er beregnet for dem som har samisk som morsmål eller hjemmespråk. Forskjell på samisk 2 og samisk 3, altså samisk som andre språk, samisk 2 og samisk 3, er at samisk 2 er beregnet for den som begynner med samisk opplæring enten i første trinn eller tidlig på barnetrinnet i grunnskolen. Mens samisk 3 er dem som begynner senere i opplæringsløpet. Læreplanene i samisk som andre språk er jo bygd opp annerledes enn de fleste andre læreplanene. Det er sånn slags modulbaserte læreplaner, så du
Heldigvis er det sånn at du kan begynne med samisk underveis i opplæringsløpet. Vi ser jo også, jeg nevnte at en del begynner på videregående, men det er også folk som begynner på ungdomsskolen med samisk for første gang. Og da er det ikke nødvendig å begynne med helt grunnleggende begynneropplæring, altså jeg håper å si å lære bokstaven og så videre. Altså da begynner man på et høyere nivå i de samiske læreplanene. Så det er veldig godt lagt til rette for at du kan begynne underveis i opplæringsløpet, og det ser vi som sagt at flere og flere faktisk gjør. Men tilbake til det med læreplanen i samisk som førstespråk. Jeg har klippet ut noen kompetansemål, det muntlige kompetansemålet etter andre trinn på barneskolen. Her vi ser, jeg skal ikke lese opp alle, men vi ser blant annet at du skal kunne fortelle sammenhengende om opplevelser og erfaringer og uttrykke egne følelser og meninger. Det sier seg selv at på andre trinn ville dette vært veldig krevende hvis du ikke hadde vært borte i samisk før du begynte på skolen. Så det er en læreplan som jobber på et litt høyere nivå. Så er det jo sånn at i spesielle tilfeller, bor i et område der du blir eksponert, holdt jeg på å si, mye for samisk og er veldig motivert til å lære seg samisk, da bør det gjøres egne individuelle vurderinger for de elevene, at man ikke bare er kategorisk og sier at det er bare å glemme det å kunne begynne på førstespråk i sånne sammenhenger. Samisk som andrespråk har større fokus på muntlig språk, og der er det som sagt, jeg har nevnt de ulike læreplanene her. Jeg skal komme litt tilbake til, eller Tone Vinneng fra Utdanningsdirektoratet vil senere komme tilbake til det med vurdering, som er litt relevant, som er også en forskjell på samisk som førstespråk og samisk som andrespråk. Jeg har vært litt inne allerede på det at samisk 2, altså samisk som andrespråk, samisk 2, det gir noe høyere språkkompetanse, og jeg sa det at det er andre forhold til dem som begynner i første trinn eller tidlig på barnetrinnet. Samisk 3 er gjerne for dem som begynner litt senere, og som det står her, og det er hentet fra Sametinget, det er at man gjerne da oppnår 2/3 av de kompetansemålene som en elev som har samisk som andrespråk, samisk 2, har. Så skal jeg ikke si så mye om det her med karakterer og alt det, for det kommer som sagt inn fra Utdanningsdirektoratet senere. Hender det seg om, og det er en del forvirring der ute. Jeg synes ikke det er så veldig rart at det er forvirring, for det er relativt krevende, så den har vært endret underveis også. Den gamle fag- og timefordelingen, der sto det nøyaktig hvor samiske elever skulle ta timene fra for å bruke til samisk. I den nye, den er ikke så ny lenger, men i den fag- og timefordelingen som tok over for den gamle fag- og timefordelingen, så gjør det ikke det. Og det betyr at da må man gjøre en del aktive valg på det området her. Det som er fordelen med den nye fag- og timefordelingen, det at den gir vesentlig større fleksibilitet for både eleven og for skolen til å gjøre det her sånn som det passer best for de elevene som har samisk opplæring. Men generelt kan man si at det er 190 timer mer i opplæring enn dem som for eksempel som ikke har samisk opplæring. Som dere ser her, så står det til sammen at du skal ha 1562 timer i første språk og andre språk. Ja. Så det er 950 timer i første språk, 608 timer i andre språk. Jeg vil presisere at det er mulig å ha to første språk. Det er mulig å ha både samisk og norsk som første språk i skolen. Og hvordan gjør du da med timetallet? Ja, da kan du enten legge sammen timetallet i første språk og andre språk og bare dele på to. Gjøre det veldig enkelt. Eller så kan du vekte timetallet mot det språket som det vurderes at eleven har størst behov for flere timer i. La oss si det er som er veldig sterk i samisk, som kanskje ikke like sterk i norsk, så går det an å ta litt flere timer til norsk og motsatt. Når vi er inne på det med hvor timer skal tas fra, så er det da som sagt denne omdisponeringen man kan bruke her. Altså du har 5% fleksibilitet til å ta fra andre fag til å ha opplæring i samisk da.
Som det var på den forrige plansjen, så ser du at det ekstra timetallet utgjør ca. 3,5% av det totale timetallet i grunnskolen, så man godt innenfor det med den 5% omdisponeringsretten man har. Det her høres veldig fint ut i teorien, men kan av og til ha noen utfordringer i praksis. For det er jo som regel sånn at de timene du mister på skolen, det er jo de timene som foregår mens du har samisk. Og det kan jo da bli uforholdsmessig mye tap i et annet fag, hvis det skulle være sånn at alle timene lander på et fag. La oss si for eksempel at alle samisktimene er samtidig som resten av klassen har matte. Da vil det være krevende. Men som vi så tidligere, så er kompetansemålene skal ikke oppnås etter hvert eneste år. Så hvis det er sånn at det mister mye timer i et fag et år, så det er veldig viktig at skoleeier og skolen prøver å få det satt sammen sånn at det ikke er det samme faget du mister neste år, sånn at det totale timetallet i grunnskolen ikke, at ikke et av fagene i for stor grad blir skadelidende for eleven. Det går an å kombinere det her også med tilleggstimer, at du har litt opplæring på skolen, litt utenom. Så kommer litt tilbake til det etterpå, for det har noen konsekvenser også. Men det er også sånn at skoleeier faktisk har muligheten til å omdisponere hele 25% av timene i enkelte fag. Der stilles det helt andre krav enn hvis du har en 5% omdisponering. Det skal blant annet være kun for ett år av gangen, og det skal være i samråd med foreldre eller foresatte, og for så vidt også med eleven. At ikke dette bare gjøres helt uten noe dialog med hjemmet. Det er veldig viktig at skal man bruke 25% omdisponering, så skal hjemmet være inkludert i den diskusjonen i forkant av en sånn beslutning. På ungdomstrinnet, så, som det står her, så skal man ha minst 512 timer i første språket, og andre språket fordelt på minst 284 timer i første språket og 228 timer i andre språket. Og det er 114 timer mer enn ordinære elever har. Her er det jo sånn at når du er på ungdomstrinnet, så kan du jo velge fritak. Da har du som samisk, altså hvis du har samisk opplæring, så har du fritak fra fremmedspråk. Du har også fritak fra vurdering og ja, man kan si fra opplæring i sidemål. I begge tilfellene så må man presisere at det man egentlig har, man har en mulighet til et fritak der, men du har fortsatt en rett til det. Elever som ønsker å ha opplæring i fremmedspråk og elever som ønsker å ha vurdering i sidemål har full rett til det og kan be om det, og det er som sagt en rett, så det kan man ikke ta fra dem. Hvis man har fremmedspråk i tillegg til samisk, så må man anta at da blir timeplanen litt større enn for de andre elevene. Da vil det være veldig vanskelig å få gjort det innenfor omdisponeringen i utgangspunktet. Her er det som jeg var litt inne på egentlig allerede, at skoleeier kan gi inntil 114 timer i tillegg til ordinært minstetall. Omdisponeringen har jeg allerede vært inne på, men det kan også kombineres med tilleggstimer. Hvis man velger å gjøre det sånn som vi skal kanskje se på en plansje her, ja, der man har tre muligheter. Den ene er som sagt omdisponering, det andre er å ha noen timer i ordinær opplæringstid og noen utenfor, og den tredje er å ha alt utenfor ordinær opplæringstid. Vi ser av erfaring at hvis man legger samisk opplæringen utenfor ordinær opplæringstid, så er det ofte litt demotiverende. La oss si at en elev for eksempel sitter igjen to timer og har samisk opplæring når alle de andre elevene går hjem. Vi ser veldig ofte at de elevene slutter, så det er ikke egentlig anbefalt. Og det er i utgangspunktet sånn at det er ønskelig at elevene skal ha opplæringen sin i det ordinære løpet. Det bør i hvert fall være en veldig god dialog med hjemmet hvis man skal velge å legge all opplæringen utenfor ordinær opplæringstid. Jeg har allerede nevnt det med at man har fritak fra vurdering i sidemål og opplæring, og at man har fritak fra fremmedspråk tidligere. Det står også her, og det er kanskje viktig å presisere, at man kan redusere, elever som har samisk opplæring kan redusere
timetallet i fremmedspråk hvis man velger å ha det. Men du kan ikke redusere det til under 190 timer, så det er jo relativt begrenset hvor mye du kan kutte på det. Du vil ikke ta igjen veldig mye. Men i løpet av ett skoleår så kan det utgjøre en forskjell. Både Markus og Marit Helena for så vidt vært inne på det med alternative opplæringsformer. Tore Høgås, som er seniorrådgiver i Utdanningsdirektoratet, skal snakke om det her med fjernundervisning. Og Utdanningsdirektoratet har jo kontorplass flere steder. Han Tore sitter i Tromsø. Vær så god, Tore. Ja, takk for det, Kevin. Jeg har blitt invitert til å si litt om våre erfaringer med fjernundervisning. Og det handler jo litt om at vi på min avdeling i Tromsø heter da avdeling for digitale tjenester. Vi har vært med og utviklet det rammeverket for fjernundervisning som Marit Helene viste eller gikk gjennom i stedet. Men også konkret da, så vår avdeling heter som sagt avdeling for digitale tjenester, og vi har en del tjenester som vi driver her i Tromsø da, og en av de tjenestene er en fjernundervisningsplattform da, som heter digilærer.no. Og det har departementet bedt oss ha som en type nasjonal plattform for nettundervisning. Med utgangspunkt i nettopp det at elever skal ha like rett til, eller like muligheter for å få opplæring, uavhengig av hva slags lokale undervisningsressurser de har i sin nærskole. Der har vi for tiden tre tilbud i ordinær drift. Vi har et tilbud om matematikk 1T for ungdomsskoleelever, altså det er da et videregående fag, så de forserer matematikk. Og så har vi tospråklig fagopplæring i naturfag og matematikk på språkene arabisk, somali og tigrinje. Og jeg får si dessverre så har vi også måttet opprette et nytt tilbud i NOK og NOK med samfunnsfag for ukrainskspråklige elever. Og det er selvfølgelig sin bakgrunn i krigen da. Litt mer relevant for dette temaet, så har vi også nå på gang et samarbeid med Sørsamisk kunnskapspark for å gjøre en utprøving på bruk av digilærer med undervisning i sør- og lulesamisk. Men da er det tre ting som jeg tenkte å si når det gjelder fjernundervisning og samisk opplæring og våre erfaringer. Så først presiserer på det med fjernundervisning da, at fjernundervisning er et vidt begrep som kan brukes om flere typer av fjernundervisning, men i denne sammenhengen så mener vi egentlig da nettlæring, altså at man har en type nettbasert undervisning. Jeg skal si litt om dette med å fremme et godt digitalt læringsmiljø. Og til slutt litt om tilpasset opplæring og mulighetene for å oppnå det ved bruk av nettlæring. Så først da, fjernundervisning. Det er jo klart at opplæring skal jo i all hovedsak skje på nettskolen som ordinær klasseromsundervisning, men det er jo da, som vi har vært inne på tidligere i dag, at det er åpning i opplæringsloven for å bruke fjernundervisning i spesifikke fag herunder samisk. Og så er det jo da i ny opplæringslov foreslått en videre adgang til fjernundervisning enn i dag, nettopp fordi at det gir større muligheter for å få opplæring uavhengig av bosted. Og det er ikke å legge skjul på at vi bor i et langstrakt land med svært varierende tilgang på lærere. Så fjernundervisning kan jo brukes sånn at eleven får opplæring det rett på, uavhengig av sted. Og til en viss grad tid i den forstand at hvis man har digitale læringsressurser i tillegg til sanntidsundervisning på video, så
kan jo gi en viss fleksibilitet i tid, men dette er mest vanlig da i nettundervisningstilbud for voksne. Og ikke minst så gitt gode tekniske løsninger, godt læringsdesign, så kan det gis fjernundervisning som gir et godt læringsutbytte. Og vi har konkret erfaring fra Digilær med elever som av forskjellige grunner ikke har prestert godt eller fungert godt med ordinær skole, som har gjort det godt med fjernundervisning. Så litt om det å fremme et godt digitalt læringsmiljø. I læreplanverket så fremmer jo vi i UDIR at det skal være et raust og støttende læringsmiljø. Det er det som er hele grunnlaget for å kunne stimuleres til faglig og sosial utvikling. Og det er jo naturlig å tenke i ordinær skolevirksomhet, men det er jo viktig å merke seg at dette gjelder jo også ved nettundervisning. Så hvordan får man til et læringsmiljø på nett? Der har vi gode erfaringer med å bygge digitale læringsmiljø som er mer enn bare et videomøte som dette, altså mer enn sanntidsmøter på video. At man har en læringsplattform eller et digitalt læringsmiljø som fungerer nærmest som et trygt og inkluderende i hermetegn da, sosialt medium, i den forstand at lærere og elever kan ha dialog med forum, med meldinger, den type andre funksjonaliteter enn det som ligger i Teams og andre videoløsninger da. Det gis også en del gruppeundervisning, altså at man skaper et miljø ved at det ikke er en-til-en undervisning, men at det er gruppeundervisning. Det er også viktig for å bidra til god kvalitet på læringsmiljøet. Og da skjer det jo da gjerne synkront i et type som videoklasserom, men også da det vi kaller asynkront, at det er kommunikasjon mellom lærer og elev. Også tekstlig, for eksempel ved å skrive melding eller å skrive i et forum da. Og til slutt da, så er det da også fokus på elevsamarbeid, også digitalt. Flere av de tilbudene vi har, de har laget et sånn type partnerordning eller makkerordning, der du har faglig samarbeid elevene imellom, altså uten at læreren er til stede. Og også der i elevsamarbeidet så kan de møtes og samarbeide både synkront, altså at de tar et videomøte seg imellom, eller at de har en type asynkron samarbeidsformer. Dette er noen av de tingene som vi ser kan gi et godt digitalt læringsmiljø. Og så er det dette med tilpasset opplæring da. Igjen da i overordnet del så skriver vi om dette med tilpasset opplæring, at dette gjelder jo alle elever. Og det er kanskje vanligst å tenke på tilpasset opplæring i forbindelse med de som trenger mer støtte, altså at det begynner, at det går over mot spesialundervisning. Alternativt at det er mot de som trenger mer utfordringer, sånn som dere nevnte med forsering i matematikk. Men igjen da, så er det jo viktig å presisere at tilpasset opplæring er en rettighet alle elever har. Alle er jo på en måte, alle mennesker og alle elever er unike med sine egne forutsetninger, og har en rettighet til å få en tilpasning i forhold til det. Og det er den ene presiseringen. Den andre presiseringen er at tilpasning gjelder ikke bare med tanke på evne eller nivå, men også med tanke på preferanse og læringsstil. Altså at du kan ha elever som lærer det samme
læringsinnholdet da, men på forskjellige måter, forskjellige typer læringsaktiviteter, forskjellige typer materiell utifra hvilken læringsstil eller hvilken preferanse de har da for læring. Og det er også en del muligheter for å gjøre digitalt. Altså i hovedsak så er jo da tilpasningen lærerstyrt. For eksempel ved den metodikken som kalles omvendt undervisning, og det er den som benyttes i det matematikk-NT-tilbudet vi har i Digilær, der går elevene gjennom digitale læringsressurser i forkant av samtidsøkte med lærer, og basert og gir litt tilbakemelding på hvordan dette har gått, og basert på den tilbakemeldingen da, så vil da læreren tilpasse undervisningen i samtidsøkta til hvordan det har gått med disse læringsaktivitetene. Og det er på en måte da en tilpasning på gruppenivå i samtidsøkta, men i tillegg så kan jo da hvis en lærer har tilgang til et bibliotek av digitale læringsressurser, så kan vedkommende tildele ressurser spesifikt til enkelte elever eller til en gruppe basert på en vurdering av hva disse da har behov for. Og vi som jobber på digitale tjenester i Tromsø, vi jobber jo også nå med en vurdering på hvordan skal man forholde seg til teknologi for å bruke, så kan det brukes, og i så fall hvordan kan det brukes for å understøtte den lærerstyrte tilpasningen og eventuelt delautomatisere det. Og da er det jo en av de tingene vi ser på det som kalles adaptive læringstider, altså at det lages læringstider gjennom det digitale forløpet som forgreiner seg basert på elevens nivå og preferanser eller læringsstil, basert på da et forhåndsdefinert regelsett. En annen litt mer sånn litt lenger inn i fremtiden er jo dette med læringsanalyse. Og da vil jo det si at da er mer algoritmebasert, at man kan bruke en algoritme som anbefaler læringsaktiviteter eller lager læringssteder i sanntid til eleven, altså som ikke er forhåndsdefinert av lærer da. Men her er det, dette er litt inn i fremtiden, som man sier, og her er det mange prinsipielle problemstillinger som må diskuteres. Men det er basert på det arbeidet til ekspertgrupper for digital læringsanalyse. Så dette er egentlig en sånn, titelen var vel noe sånt som kort om erfaringer med fjernundervisning og samisk opplæring. Vi har jo jobbet mest med fjernundervisning generelt, og så har vi jo nå da som sagt en småskala utprøvinger på gang, som vi jo ikke har noen resultater av enda da, naturlig nok, i og med at vi ikke er kommet i gang med det enda. Men det er for noe som vi kan komme tilbake til ved en senere anledning. Jeg vet ikke om det har kommet noen spørsmål i chatten enda, men i så fall så kan vi svare på det da, eller senere, eller det går også an selvfølgelig å kontakte meg etterkant. Da skal jeg gi ordet videre til en kollega som ikke er i Tromsø, men er i Utdanningsdirektoratet, Tone Vindegg. Jeg er bedt om å si litt om rett til vurdering, helt kort om forskrift og læreplan. Altså, samiske elever sin rett til vurdering er jo nøyaktig den samme som alle andre elever sin rett til vurdering. Jeg har ikke tenkt å gå gjennom de ulike læreplanene, sånn som Kevin antydet i stad. Det står greit i hvor læreplanen
læreplan om om karakterer og trekke eksamen og så videre. Sånn at jeg vil bare si litt om det som liksom om det overordnede prinsippet og legge opp til at det kan reflektere litt over hvordan dette skal praktiseres i lys av det Tore Høgås har sagt om fjernundervisning og det Kevin har sagt om fag- og timefordelingen, som jo en utfordring for alle elever som skal lære mer enn andre på samme tida. Kunne jeg få bekreftet at alle ser og hører med sånn som de skal? Gjør det godt. Det går bra. Kjempefint. Superduper. Da er vi godt i gang. Vent litt. Der. Altså helt overordnet. Rett til vurdering og formålet med vurdering. Ja, der hoppet lysarkene mine litt. Skal vi se. Her går det litt vilt for seg med lysarkene mine. Jeg prøver igjen. Skal vi se. Det var rart. Ja, mens vi venter litt på Tone, så kan jeg jo si at vi svarer på spørsmål i chatten litt sånn løpende. Vi som ikke presenterer noe akkurat nå. Så de av dere som har stilt spørsmål der, de fleste har svart ut. Sånn, nå skal vi se. Sånn, nå er vi i gang. Er det greit? Altså det er helt overordnet syne ved vurdering, retten til vurdering og formålet med vurdering i forskrift og opplæringslova, som jo vi alle sammen kan, men som vi på en måte begynner med å minne om. Vurdering er underveisvurdering, sluttvurdering og dokumentasjon. Det er skoleeier som har ansvar for at retten til vurdering blir oppfylt. Formålet er todelt. Fremme læring og bidra til lærelyst underveis. Og å gi informasjon. Det at vurdering skal bidra til å fremme læring og gi lærelyst er jo forankret igjen i opplæringslova og i overordnet del. Og hvordan legge best til rette for det når læringsmiljøet er små, og når faglærer, kontaktlærer, samisklærer, norsklærer ikke har liksom, daglig kontakt fordi de ikke er på samme sted. Det er det jeg tenker at er de viktigste tingene å snakke om. Underveisvurdering er veiledning. Forskrift opplæringslova paragraf 3.10, som er den lille bibel i den forstand at nesten all vurdering som skjer i skolen er underveisvurdering. Det er den daglige veiledningen og tilbakemeldingen som elevene får. Det er prosjektet Vurdering for læring som gikk fra skal man se, hvor var det? Fra 2008 til 2018 omtrent, som er nedfelt i forskriften. I de fire punkter, ikke sant, i 3.10, som sier at eleven skal være aktiv deltaker i vurdering av eget arbeid, skal kunne reflektere over egen læring og faglig utvikling. Det vil si at eleven må forstå hva de skal lære, og hva som blir forventet. De må få tilbakemelding og få vite hva de mestrer,
og så det veiledningen om hvordan de skal komme med videre fra der de nå, på en sånn måte at de tenker at ja, dette klarer jeg, og dette skal jeg få til, dette har jeg lyst til å prøve. Det som står om underveisvurdering i forskriften er også nedfelt nå i hver enkelt læreplan i tekster om underveisvurdering etter hvert hovedtrinn. Disse tekstene er ganske like, som du sikkert vet, i alle fag. Mitt eksempel her er fra samisk som andrespråk på ungdomstrinnet, men andre fagvarianter og trinn har omtrent den samme teksten. Som knytter veldig tydelig til både forskrift og overordnet del. Elever viser og utvikler kompetanse i samisk når de utveksler informasjon og meninger, følger opp innspill fra andre i ulike kjente og nye situasjoner. Og de viser og utvikler også kompetanse når de lytter og leser tekster, og når de selv skaper muntlige og skriftlige tekster med struktur og sammenheng. Lærer skal legge til rette for elevmedvirkning, stimulere til lærelyst gjennom varierte arbeidsmåter, der eleven får utforske, bruke kreativitet og fantasi. Lærer og elev skal være i dialog hele tiden om hvor eleven på vei. Og elever skal ikke minst få mulighet til å prøve seg fram. Prøve og feile, det er den måten en lærer på. Og de skal kunne sette ord på hva de får til, ikke sant? Mens lærer skal tilpasse opplæringen, slik at elever kan videreutvikle ferdighetene sine i kjente og nye situasjoner. Veldig fine tekster. Krevende, selv om det Tore nå sa om digitale læringsarena, viser at det det kommer et register av mulige arbeidsmåter som gjør at en kan drive veldig god læring også i digitale miljø. Veldig kort om standpunkt, egentlig bare minne om det som nytt i forskriften fra 2018. Det den samlet kompetansen i faget, og eleven skal ha fått mulighet til å vise kompetanse på flere og varierte måter. Hvordan klare dette i små elevgrupper og når lærer og elev ikke har så nær kontakt som en har i et fysisk klasserom? Jeg skal ikke si at jeg har noen klare svar på det, men tenker at det er veldig viktig å legge til rette for de samtalene blant de lærere som har med eleven å gjøre. Tid og rom til dialogen mellom lærer og elev. Mulighet for elever til å vise variert kompetanse så langt som mulig, og få hjelp og veiledning når de trenger det. Altså kombinere ulike tilnærmingsmåter. Det er jo lett å tenke for en som jobber med vurdering her i UDIR, at kombinasjonen av fjernundervisning og språksamlinger må være det aller beste. Men så er det også dialog og samarbeid mellom faglærer og kontaktlærer om elevens utvikling i faget. Og som den raske gjennomgangen av fag- og timefordelingen, som vi hørte i stad, til overmål demonstrerer er at samisk lærer og norsk lærer må samarbeide om hvordan fagene kan virke sammen, slik at en lærer mer på det timetallet som er til rådighet. Og også samisk lærer og andre lærere må kunne samarbeide, slik at eleven er trygg på at den ikke mister vesentlige ting i andre fag, hvis du er borte fra andre fag for å lære samisk.
tverrfaglige tema i de nye læreplanene skal jo være en bru mellom fagene og vise at du kan jobbe med ting i et fag som også er interessant for det andre faget. Så det er gjort mye for å få læreplanene til å virke sammen og vise at altså, så eleven også forstår at fagene henger sammen, men da må læreren ha mulighet til å legge opp ting sammen. Det var egentlig bare det jeg hadde. Det må gjerne ta kontakt med meg hvis det er konkrete ting det lurer på. Det finnes også noen gode ressurser på udir.no. En side om vurdering som omfatter både underveisvurdering og sluttvurdering. Og en modul i kompetansepakka for fagfornyelsen som jeg tror at kom i fjor. En modul 6 har veldig mye stoff og veldig mye sånn opplegg til samtaler mellom lærere og så videre. Så det var det jeg hadde så langt. Er det noen spørsmål i chatten, så kan jeg svare på det. Så skal jeg ellers så skal jeg få lov å gi ordet videre til Liv Selfjord, som skal snakke om rekruttering av lærere, som jo er et svært viktig tema. Takk. Hei alle sammen. Liv Ingegerd Selfjord, statsforvalteren i Trøndelag, som rett og slett skal reklamere for den siste tilskuddsordningen som vi statsforvaltere har igjen. Etter det dere hørte Marit Helene fortalt om at UDIR overtar tilskuddet til samisk opplæring nå, fullt og helt. Vi statsforvaltere i de tre nordligste fylkene sitter igjen med en tilskuddsordning som handler om at lærere kan få studiepermisjon for å ta videreutdanning i samisk. Jeg skal dele en presentasjon med dere. Da håper jeg den kommer der, og at jeg får den på lysbildeframvisning. Ser dere som sånne små bilder nå? Nå ser ikke jeg dere som er med i seminaret. Det dreier seg da om studiepermisjon og stipend som virkemiddel for rekruttering av samiske lærere. Jeg skal prøve å få den her en stor skjere. Jeg prøvde meg i sted og lyktes ikke så godt med det. Hvis det er noen kloke hoder som kan fortelle meg hvordan jeg skal vise den i stort, så må dere gjerne hjelpe meg med det. Nei, det var det ingen som ville ha. Da går vi videre. Det her tilskuddet, det er kommuner og fylkeskommuner som skoleeiere og frittstående grunn- og videregående skoler, altså privatskoler, kan søke om det her. Det ligger lenke i presentasjonen min her til UDIR sin informasjon om det også. Tilskuddet skal bidra med finansiering av studiepermisjon for videreutdanning i samisk til kommuner og fylkeskommuner som har opplæringsforpliktelser i grunnskolen eller videregående opplæring i henhold til de her to paragrafene som Magnus har snakket om før i dag, altså paragraf 6.2 og 6.3. Og det er skoleeier da som kan få innvilget refusjon for lønnsutgifter til lærer som får studiepermisjon for videreutdanning i samisk språk. Søkere i Nordland, Trøndelag, Troms og Finnmark sender søknad om tilskudd til statsforvalteren i eget fylke, og søkere i andre fylker
skal sende søknaden sin til statsforvalteren i Troms og Finnmark, og søknadsfrister fastsettes og kunngjøres av den enkelte statsforvalter. Så der må dere bare følge med på hjemmesiden vår, rett og slett. Som skoleeier så kan du få innvilget tilskudd til å gi lærerstudiepermisjon fra full stilling i ett år, eller studiepermisjon av kortere varighet i en lavere stillingsandel. Omfanget blir beregnet forholdsmessig på grunnlag av antall studiepoeng. Og det finnes jo veldig, eller ikke veldig mange, men det finnes en del forskjellige læring i samisk. Og det må være et studiepoenggivende studium som lærer tar. Sånn at studier med 30 vekttall er et halvt års studiepermisjon fra full stilling, eller ett års studiepermisjon fra halv stilling. Og videreutdanningen må gi kompetanse i samisk. Det er også en bindingstid her, og bindingstiden utgjør det dobbelte av studiepermisjonstiden, men minimum ett år. Og det er anledning for å søke om tilskudd for lærere som også tidligere hatt studiepermisjon, hvis den bygger på. Skoleeier avgjør om læreren skal tilbys en stilling i skolen i bindingstida etter endt studiepermisjon, hvis ikke vedkommende lærer allerede fast ansatt. Rapporteringskravene på dette fastsettes av statsforvalteren, og det kommer det beskjed om i tildelingsbrevet. Og beløpsmessig, beløpet fastsettes ut fra grunnlønn for adjunkt med 10 års ansiennitet. Vi hadde her i Trøndelag en søker det her studieåret i full stilling i en videregående skole som tar 30 studiepoeng sørsamisk 3, og da blir beløpet 283.800 kroner. Så økonomisk er det her en god ordning. For oss her i sør så får vi veldig få søknader på det her tilskuddet. Og det blir ikke noe samisk opplæring uten samisklærere, så vi oppfordrer alle til å benytte seg av det her tilskuddet. Det er et gunstig tilskudd. De siste årene så har det tydelig blitt dokumentert en mangel på rekruttering av samiskspråklige lærere, spesielt i sørsamisk og lulesamisk. I løpet av en tiårsperiode her i sørsamisk område så har vi funnet ut at det vil mangle 15 nye lærere. Og det er mye. Hvilke studier er det som tilbys? Hva har man på Samisk høyskole? Hva finnes på Nord universitet, UiT, NTNU, Umeå universitet, Midtuniversitetet? Her må man nesten bare gå inn og søke og finne ut hvem som tilbyr hva, for det er ikke så veldig stor regularitet i studietilbudene. Det kan gå flere år mellom hver gang det tilbys et relevant studium, og da blir det jo også veldig uforutsigbart. Dette er en del av problematikken rundt det her med å holde oss med nok samisk lærere, som vi må også sparke ballen på oppover, vi som er statsforvaltere. Og jeg tror nok at denne problemstillingen vil bli berørt i den NOU-en om samisk språk og kultur som blir lagt frem til våren. På grunn av denne mangelen på lærere så har vi i sør her fått anledning til å utvide tilskuddsordningen til å omfatte et stipend. Så de lærerstudentene som nå tar sør- og lulesamisk grunnskolelærerutdanning, der er vi med på et spleiselag med fylkeskommunene,
og Sametinget og forvaltningskommunene for å kunne gi de her lærerstudentene stipend, og de får faktisk 200 000 per studieår. Og nå går det vel ut 3 lulesamiske ferske lærere fra Nord Universitet. Denne våren, de startet i 2018, i 2019 startet det også nye lærerstudenter, så neste vår igjen får vi ut 4 ferske sørsamiske lærere. Så det er vi veldig glad for. Da vil jeg bare minne om at i morgen kveld klokka 7 så er det nettseminar for foreldre og elever. Da kommer vi også til å si noen ting om barnehageområdet og hva som er forskjellen på retten til samisk opplæring i barnehage og skole, for eksempel. Så før jeg avslutter, så vil jeg bare ønske dere riktig god 6. februar. Da er jeg ikke helt sikker på hvem av oss som avslutter her, men jeg tror jeg tar sjansen på å sparke ballen tilbake til statsforvalteren i Nordland, siden det var dere som åpnet. Ja, takk Liv Ingegjerd. Da vil vi også fra statsforvalteren i Nordland bare takke for dette webinaret. Vi håper at dere har fått utbytte av det, og at dere har fått svar på de spørsmålene dere har stilt i chatten. Alle vi som har vært med og presentert her i dag fra statsforvalteren i Troms og Finnmark, fra statsforvalteren i Nordland og fra statsforvalteren i Trøndelag, er tilgjengelig for svar, og det samme utdanningsdirektoratet om andre spørsmål dere har, så er det bare å kontakte oss når som helst. Så vil denne presentasjonen også bli lagt ut på YouTube og på våre hjemmesider, så dere kan se den og hente den opp når det er behov for det senere, når dere har spørsmål. Men uansett, vi er tilgjengelige for dere når dere har behov for det, så det er bare å kontakte oss. Da sier vi takk for oss.